Feil og stil er en egen bedømningsmetode innenfor sprang. Grenutvalget i sprang ønsker at flest mulig klasser på lavere nivå arrangeres etter denne metoden. Dette for å få et økt fokus på riktig grunnutdanning av ryttere. Rytterforbundet har i samarbeid med Norges idrettsforbund og Olympiske komité og Interplay Sport laget en demonstrasjonsvideo om feil og stil. Videoen gir deg et innblikk i hva feil og stil er, og hva som bedømmes i nettopp denne klassen. Elever ved NTG demonstrerer, og trener Lars Rasmussen kommenterer i videoen. I feil- og stilklasser er det viktig at sprangbanen er bygget slik at den er utdannende for både hest og rytter. Her er det nyttige tips og påminnelser til alle landets banebyggere. Når det gjelder banebyggingen til feil og stil, så er det for banebyggeren viktig å tenke på samme prinsippene som gjelder i tilsvarende klasser. At vi snakker om lave klasser foreløpig til feil og stil, og da er det veldig viktig at det gis plass mellom hindrene, at det er gode rideveier som gir fin flyt og rytmisk ridning, at det gis gode muligheter for det. Og at det er avstander imellom hindrene som stemmer veldig godt med galoppstegene. Når det gjelder da hinderoppbygging, vi snakker som sagt om lave hinder, og da skal det ikke være for mye å kikke på, ikke for mye stæsj som hestene reagerer på, men at det er greie hinder som gir muligheter for fin ridning. Under punktet presentasjon skal stildommeren bedømme rytterens antrekk og hestens utstyr. Rytterens opptreden i forhold til sikkerhet skal også vurderes. Utstyret så fint ut. Hesten kunne kanskje ha vært flettet. Den har også en litt uryddig og litt lang man. Her har vi Siri. Fortsetter over nu, når hun kommer inn på banen, og hun har belæg på alle 4 bein. Beskyttelse for hesten. Hun er ikke så ung, at hun trenger å ha sikkerhetsvest. Og hesten har utstyr, sikkerheten. Hestens sikkerhet er der taget vare på, for vi har belæg, og vi har underkøbet kopper på begge frembeine, så ikke hesten får tråkker seg i ballerne. Her har vi Marianne. Alt ser veldig velstelt og fint ut, og hesten er nydelig flettet, og hesten skinner, og kanskje fordi vi har sett i dag, er det kanskje 1 poeng høyere når det gjelder antrekk og utstyr. Sikkerheten er fin, der er belæg på alle 4 bein, og ting ser riktig ut. Sal og øvrig utstyr skal være i henhold til reglementet. Ulike remmer skal være festet og tilpasset med riktig lengde. Utstyret skal ellers være i sikkerhetsmessig stand, rengjort og vise at rytteren har forberedt seg til konkurransen. Sikkerhetshjelm er påbudt. Sikkerhetsvest med CE-merking er påbudt. Rytterens evne til å ri hesten i et riktig tempo tilpasset klassens nivå skal bedømmes her. Hesten skal by frem, galoppen skal være rytmisk, og hesten skal hele tiden være i god balanse. Rytteren er begynt ganske bra. Haft rigtig rideveier, har en fin rytme, han har fine 6 galoppsprang. Og de 5 galoppsprang blir fine, fordi tempoet og rytmen er riktig. Rytmen var bra. Vi ser, at galoppsprangene kommer til at stemme fint imellem hindrene, fordi at hans rytme er riktig.
hans tempo og hans rytme er rigtig. Her har vi Kristin, som har givet, som sagt, et vældig fint første indtryk. Og en vældig fin rytme rundt til hinder nummer 1. En vældig bra ridning. Rytteren holder hesten hos sig hele vejen, og det er en vældig bra ting, at ikke rytteren slipper tøjlen og rider hesten væk fra sig. Uanset bra. Rytterne har startet vældig bra. Har haft rigtig rideveje og har en vældig fin rytme. Vi så de 6 galopspring, de blev perfekt lige lange, og vi kom til at satspunktet foran oksen her blev rigtigt. Rytteren grejer at holde rigtigt tempo og alligevel holde lidt sammen på sin hest, så den ikke bare bliver lang. Så vi har den vis grad af ridning i det her, den grad af ridning, som vi gerne vil have på dette niveau, vel at mærke. Grunnlaget for all god ridning er en god sits. I dette punktet skal stildommeren bedømme rytterens sits og bruk av hjelperne mellom og over hindrene. Så her har vi en god, balanceret sits, en stil og en måde, som vi gerne liker at se vores rytter ride på. Forholdsvis let i sadlen. Selvom hun er dyb, så er hun let i sadlen. Hun sitter ikke tungt ned i ryggen af hesten. Ofte står hun lidt i let sits, specielt efter hindrene. Når hun skal nærme sadlen, så sitter hun ikke tungt. Hun kommer bare nærme sadlen, uden at det generer hesten i ryggen. En rytter som viser god følelse for riktig ridning vil score høyt på dette punktet. Ridningen skal være preget av god rytme og flyt, og kommunikasjonen til hesten skal foregå ved hjelp av små innvirkninger og fine hjelpere. En rytter med en god balanse og grunnsits, samt en myk og positiv kontakt med hesten, har det beste utgangspunktet for å utvikle sin rytterfølelse. En slik rytterfølelse er helt nødvendig for å kunne utvikle seg til en god rytter. Denne karakteren skal beskrive det totale inntrykket av rytter og hest under den tiden de befinner seg på banen. Her sitter hun lidt lettere i sadlen i svinget, og det er det, vi liker godt som sprangrytter. Og skal vi kalde det som den lidt, skal vi kalde det den nordiske stil. Mellem Europa sætter vi mye tungere i sadlen, og det er vi ikke så begejstret for her i Norge. Den sidste linje var vældig bra. Både rytmen og sitsen var vældig bra.